Nok en hverdagsmiddag. Jeg kan hjelpe deg med å lage middag for hele familien for under 100-lappen. Bli med meg. Kyllingkjøttdeig, jasmineris, løk, tomater. 49,60 under 100-lappen. Nå er det straks middag! Stavmikser gir en fylligere saus. Vend så i kyllingbollene og tilsett tomatene mot slutten. Smak til med salt og pepper. Vær så god! Middag til familien for under 100-lappen.